Da har vi en ny koronaoppdatering fra Risør kommune. Nå har vi en person med bostedsadresse i Risør som er smitta. Det er en mann i 20-åra som bor i Bergen. Han testa seg der uten å ha symptomer, og hindra dermed smittespredning både i Bergen og ellers der han måtte befinne seg. Så det er vi veldig glad for. Ingen smitte i Risør, og vi driver da ikke smittesporing, for den personen som er smitta, ble åpenbart smitta i Bergen. Men vi ser at smitte kan komme. Vi ser nye tilfeller i nabokommunene våre, der bl.a. skoleklasser må i karantene i Arendal. Derfor må alle huske på smittevern, hold meteren, god håndvask og vær hjemme ved sykdom. Skolen i Risør, der er vil svømmehallen åpne etter høstferien for ungdomsskolen. Og i barneskolen et par uker etter det igjen. Det blir vurdert hele tida og evaluert i forhold til smittevernet. Men vi håper at vi kan holde svømmehallen og garderobene da åpne for skolene. Fortsatt er det trangt på bussene, men her går altså behovet for transport foran smittevernet. Men det er likevel viktig at smittevernet holdes så langt det er mulig, og at den holder den avstanden som det er mulig å holde inne på bussen. Foreløpig er det ikke krav eller henstilling om bruk av munnbind på bussene. Så det gjelder altså å holde smittevernet høyt. Så prøver vi å unngå smitte videre i Risør.